Men hvordan gikk dette? Tanken om at norske fiskeskøyter skal sendes til Kerala for å drive noen ting som minner om, i alle fall i indisk forstand, minner om industrielt fiskeri. Da denne delegasjonen reiste til for å forhandle med inderne, så hadde de jo ikke bestemt seg for hva de skulle gjøre. De skulle bare ha et prosjekt i India som skulle hjelpe de fattige. De endte opp med et fiskeriprosjekt på tross at de visste at fiskeriutvikling i tropisk klima kunne være veldig vanskelig, fordi det var den måten de kunne bidra til å hjelpe de fattige og profilere Norge. Din forskning har jo fokusert på de tidlige kildene til norsk utviklingssamarbeid og denne dualismen i på den ene siden at man ønsker å hjelpe de fattige, og på den andre siden så ønsker man å i det minste bli sett at man hjelper de fattige. Det måtte være en konsentrert innsats, for ellers så vil den bli borte i det indiske folkehavet. Velkommen til Tøyes time, og i dag har jeg med meg professor Helge Faro, som er en av de store norske samtidshistorikerne. Du var en av de som utviklet dette faget i Norge, men jeg kjenner deg jo mest som de fortapte studenters skytsengel. Jeg må nesten spørre, hvor mange mastergrader, hovedfag og doktorgrader har du veiledet? Ja, jeg tror det har passert, jeg sluttet å telle da jeg hadde passert 300 hovedfag og mastere, og så har jeg vel en 30-35 doktorander i tillegg, norske og ikke-norske. For det er ganske sånn uvanlig, for uvanlig i alle fall, at en professor vier så mye av sin tid til å være mentor for de neste generasjonene. Hvorfor har du vært så flink til å veilede? Det er vel spørsmål om både tilbud og etterspørsel, men først og fremst er det fordi det er fryktelig morsomt. Og det gir jo også veileder mye, og veiledes, i alle fall med så begavede studenter som jeg hadde, så gir det fantastisk mye. Mange er ikke klar over det, folk går på universitetet, men de forstår ikke at på universitetet så er det en del professorer som unndrar seg det de kan av administrasjonsarbeid, og holde instituttet gående, det å veilede studenter, mens du har gjort det gjennom hele karrieren din. Veiledet veldig mye helt fra starten av. Det var som jeg sa, tilbud og etterspørsel, det var jo fordi jeg kunne veilede temaer som var så å si populære i tiden. Utviklingshjelp og europeisk integrasjon og amerikansk utenrikspolitikk og sånt noe. Og så synes jeg det var, så, som jeg sa, så jeg synes det var gøy. Men det er jo klart at det tærer jo på egenproduksjonen. Ja, selvfølgelig så tærer det jo på egenproduksjonen, men det er jo sånn, som jeg diskuterte i tidligere utgaver, så er det jo problemet i dag, slik jeg ser det, er ikke at det publiseres for lite. Problemet er at det publiseres for mye. Og det er jo det med at en gang i tiden så var det jo sånn at en professor kunne se hele sin gjerning i en bok eller to bøker, mens nå skal man jo helst publisere en monografi hvert tredje år, en edited volume, en antologi hvert annet år, og gjerne 3-4 artikler i året. Og det blir jo overpublisering ut av det. Omvart. Ja, nei, altså, her er vi helt på linje. Det kom jo faktisk en del rask ut også. Litt overdrevet kanskje, men det publiseres ting som er både halvveis publisert før, og som ikke er skikkelig bearbeidet. Men du har vært ganske nøye på det med dine studenter, men jeg hørte en anklage om at grunnen til at du veileder så mye var fordi du var så glad i å smugrøyke med studentene dine på kontoret. Fordi at før i tiden så var det jo lov til å røyke på kontoret, men at du tydeligvis hadde en slags regel om at du kunne røyke når du veiledet, eller så fikk det... Jeg røykte når jeg veiledet, og så røykte jeg innimellom sammen med instituttsekretæren. Ja. Men det var jo bare en 3-4 som jeg røykte med på studenter som jeg røykte med på kontoret. Så det var de du likte, de du kom best overens med? Ja, eller de som syntes det var morsomt å røyke med meg, er vel antagelig det riktigste. Helge Faro, du har jo en svært norsk historie. Din biografi er jo et lite stykke Norge, for på dialekten så er du jo åpenbart østlending. Normalprosa. Standardnorsk, slik sånn NRK-norsk. Ja. Som er litt underlig, for du vokste jo opp i Sulitjelma, gjorde du ikke det? Jo, og der måtte jeg være tospråklig. Jeg fikk ikke lov å snakke dialekt hjemme. Når jeg hadde kompiser på besøk, så slo jeg over etter hvem jeg snakket med.
Hvorfor fikk du ikke lov til å snakke nordlending hjemme? Nei, det var vel en forestilling foreldrene mine hadde om at vi skulle sydover om ikke så veldig lenge. Og det var jo en tid hvor jeg snakket nordlandsk, det var jo et handicap. Ja, selvfølgelig. Og, for jeg husker jo det fra besteforeldrene mine, at det var jo sånn at nordlendinger, man skrev jo det i annonser, rom leies ut, ingen nordlendinger. Ja. Så, men du... Du vokste jo, du flyttet mye i barndommen. Ja. Født i Mo i Rana, et halvt år i Dunderlandsdalen, og så 8-9 år i Sulthjelma, så Sarpsborg, hvor jeg gikk på i 7. klasse. Og, ja, så bodde vi faktisk mellom Sulthjelma og Sarpsborg, så bodde vi på grav i Bærum noen måneder, mens vi ventet på at huset i Sarpsborg skulle bli ferdig. Så, og så har jeg jo flyttet ufattig mange ganger etter at, etter at Tove og jeg gifte oss. Jeg bor vel nå i leilighet nummer 10 eller noe sånt nå. Men du hadde en opplevelse som var veldig, kanskje litt typisk for din generasjon, for du var utvekslingsstudent i USA, AFS-student tror jeg, var det Philadelphia? Philadelphia, ja. Kan du fortelle litt Janne, om hvordan den erfaringen var, for på det tidspunktet så var USA helt forskjellig fra Norge, var det ikke? Det var jo, altså, i mitt tilfelle så var det umulig enda mer forskjellig, den for at jeg gikk jo på en privatskole som kostet $3,000 i år eller noe i den stilen der, og det var jo forskrekkelig mye penger den gangen. Og det var en ren gutteskole, og dette var Philadelphia og omgivelsenes deler av overklassen. De fleste elevene hadde jo egen bil og kjørte egen bil til skolen, og det var også et utfattelig konkurransemiljø på skolen i akademisk, så vi ble rangert hver 14. dag fra 1 til 52 hvordan kom du ut? Kom ut som nummer 2 til slutt. Det kom ut som nummer 2. Men dette her var jo veldig, dette var jo stridsår i Amerika. Vi er nå, hva er vi midt på 1960-tallet, slutten av 60-tallet? Tidlig 60-tall. Ja. Og dette er jo et tiår som i amerikansk historie er kjent som et brytningstiår, borgerrettsbevegelsen, Kennedy, Kuba-krise. Hvordan var det å være i Amerika og gå på high school på det tidspunktet? Du vet, altså siden jeg gikk på, ikke bare var det en ren gutteskole, men den var jo kriddhvit. Ja. Så vi merket ikke dette veldig, det var ikke veldig påtrengende, eller som de sa, som gutta i klassen sa, I'm not prejudiced, I just don't like blacks, Jews and Catholics. Åja, oh, så det var liksom den hellige treenigheten av folk, ja, ja. Så dette var wasps, wasper blir det ikke. Ja, dette var hvite protestanter. Ja. Ja, var det i Amerika at denne interessen din for løping begynte å blomstre? Nei, jeg tror vel snarere det var det at jeg vant jo gutteklassen på 800 i Tyrvingeleken i 1960, altså året før jeg dro til Amerika, så jeg kom vel heller på den skolen fordi jeg var god til å løpe. Ja. Men jeg ble utsatt for et annet treningsregime, også med bruk av, med mer bruk av vekter og sånt, som vi jo ikke gjorde noe særlig av i Sarpsborg, og en trener som passet på oss hver, altså 5 dager i uka. Det var trening etter skoletid, altså vi begynte på skolen med dette var en episkopal skole, så vi begynte med chapel om morgenen, og så var det altså 4 undervisningstimer og 3 studietimer i løpet av dagen, og 3:30 var det ut og trene, og det var 2 timer. For enkelte, hvis vi hadde tatt og spolt litt tilbake, og jeg hadde sagt Helge Faro, så ville nok de fleste i Norge assosiert deg med en distanse, 800 meter og en klubb, Kjolve. Ja, jeg kom fra Sarpsborg. Jeg ble juniormester da jeg var i Sarpsborg i 63. Ja. Eller 62 og 63. Ja, men du tok løpingen ganske langt, du. Ja. Jo da, altså, jeg var jo aldri interessert nok til virkelig å satse virkelig ordentlig. Jeg satset ikke sånn som Arne Kvale, men jeg trente jo mer eller mindre daglig, og... Jeg hadde jo i 1964 trodde jeg skulle bli fryktelig god. Ja. Inntil jeg i mars løftet på meg noe som var inchias-lignende, så jeg kunne ikke løpe på 6 uker. Okay. Og da var jeg så å si forhåndsinnstilt at jeg skulle være med i OL i Tokyo. Ja. Men den formen jeg var i mars, den kom aldri tilbake i løpet av den sommeren.
Men det som var et tap for idretten ble en seier for akademia. Hvorfor ble du historiker? Det hadde jeg alltid lyst til. Ja? Ja, siden slutten av folkeskolen så ville jeg studere historie. Hva var det du leste som ung mann? Hvilke historikere? Jeg leste vel ikke så mye Grimberg, for vi hadde vel ikke noe Grimberg, men Churchill om 2. verdenskrig, og så leste jeg ufattelig mengder med historiske romaner. Altså helt usannsynlig mengder med historiske romaner. Hadde vi da en veldig flink historielærer på videregående i Sarpsborg, som da introduserte oss for Edvard Bull, og altså i tillegg til lærebøkene så introduserte hun oss for annen faglig god litteratur, både i norsk historie og internasjonal historie. Så da jeg kom til Amerika, så var det mitt beste fag var jo amerikansk historie. Da var jeg nummer 1 i klassen. Men du må ta oss og fortelle oss litt om, for det, som akademiker så har du vært kjent med utviklingen av faget samtidshistorie ved Universitetet i Oslo. Og en norsk samtidshistorisk tradisjon. Men hva vil du si til de som spør seg, er ikke det en selvmotsigelse å snakke om samtidshistorie? Jo, nå kan du jo si samtidshistorie, det blir vel ofte definert som uavsluttede prosesser. Så Frankrike er samtidshistorie, den begynner der i 1789. Og det normale andre steder er jo at samtidshistorie defineres tilbake til etter Første verdenskrig. Ja. Og der er det jo fremdeles, men i Norge så har vi vel, nå er vi sterkt i tvil om vi skal kalle tiden fra 45 til la oss si tidlig 70-tall, om det fremdeles er å betrakte som samtidshistorie. Da vi begynte, så studerte vi jo, da vi begynte på slutten av 60-tallet, så studerte vi jo virkelig vår samtid, men med røttene tilbake, og de historiske forutsetningene er liksom poenget med det, for å forstå, så må du føre trådene også tilbake. Og særlig gjelder jo det utenrikspolitikken, for å forstå endringene i utenrikspolitikken i etter 2. verdenskrig, så sier jeg, hvem var det noe som sto bak disse prosessene? Så ser du på navnene, jo, der er en Halvar, og så er det en Einar, og så er det en Håkon Lie, og så ser du tilbake til landsmøtet i Arbeiderpartiet i 1936, og der var det opposisjon til Kohts i realiteten exit-linje i forhold til Folkeforbundet fra 36 og fremover. Det er de samme personene som der insisterer på at Norge bør delta mer aktivt i Folkeforbundet, føre en mer aktiv politikk mot Nazi-Tyskland. Det er de som vinner i 49. Ja, for jeg lar meg ofte overraske, jeg er jo statsviter og arbeider ofte med langt fenomenen som ligger mye nærmere i tid, men jeg lar meg overraske over det som vi på nynorsk kan kalle path dependency, altså hvor stødig kursen er i norsk utenrikspolitikk, og hvor mye som skal til, på tross av ulike regjeringer og ulike politiske prosjekter, så ligger grunnlinjen i norsk utenrikspolitikk forbløffende fast over lang tid. Det er, den har ligget veldig fast, vi får jo se hvordan det går fremover nå, men det er veldig fast siden 1947. Og der ble jo forberedelsen gjort under London-regjeringen. Da kom de som senere ble de sentrale personene, kom ut og levde i et internasjonalt miljø. De trodde da ikke lenger på at hva skal vi si, det går ikke an å isolere seg. Altså, Kohl trodde jo at Norge kunne isolere seg. Ja. I 36 at Tyskland ikke var noen trussel, fordi England ville passe på at tyskerne ikke kom til Norge. Det Kohl ikke tenkte på var at det fanns noe som het flyvåpen, og at engelskmennene ville ikke risikere sin flåte med beskytning fra langtrekkende tyske flyene. Olav Ryste, din kollega, har jo formulert dette på klingende nynorsk om at Storbritannia i sin egen interesse ville holde Norge fritt. Men et av dine første sånn store forskningsprosjekter var knyttet til den norske Marshallhjelpen. Jeg tror at det kan være sånn interessant, for i vår tid så er det jo sånn at hver gang det er en utfordring, så er det noen på Stortinget som vil ha en ny Marshallplan. Kan du ta oss og fortelle oss litt om Norge og Marshallhjelpen?
Det, altså det med en ny Marshallplan tror jeg det et mitt plan, etter min oppfatning, hen imot tullprat. Altså det som var problemet etter 2. verdenskrig var ikke i og for seg mangel på varer, det var knapphet på varer, og det var knapphet på olje og køl, og det var knapphet på korn og innsatsvarer til industrien. Men alt dette kunne jo kjøpes i USA eller Latinamerika eller andre steder, men det kunne ikke kjøpes, olje og kull kunne ikke kjøpes i Østeuropa sånn som før, og industriinnsatsvarer kunne ikke kjøpes i Tyskland, for Tyskland var i realiteten lagt øde. Slik at det som trengtes, men de stedene som kunne tilby olje og sånn, da måtte du ha dollar. Og det problemet var i 1946 at det var en valutaproblem. Snarere enn, og så gjenreisningen hadde gått fryktelig fort etter krigen. Den lå på, industriproduksjonen lå på førkrigsnivå i 1947-1948. Ja. Men hvis denne innsatsen videreutvikles, så trengte de dollar, og dollar var praktisk talt ikke oppdrivet, så de sto overfor trusselen om oppbygging av tollmurer, kvotehandel, alt mulig sånt nå, som ville redusere det internasjonale varebyttet, skape veldig problemer for Norge, som jo var avhengig av stor eksport til et internasjonalt marked. Og problemet var ikke den formen for nød som du finner i Afrika, eller som du kunne finne i Afrika. Det var et valutaproblem. Ja, og det var jo slik at selv om Marshallplanen blir sett på som det store eksempelet på en slags godhjertet hjelp, så må vi også ta med at i 1954 så står da USA for mer enn 50% av verdens samlede industriproduksjon. Så de fikk jo avsetning for varene sine gjennom å gjøre det mulig for deres venner og allierte å kjøpe dem. Ja, det var absolutt et poeng. Ja. Og altså, som du sier, det er et element av altruisme. Altså, i forhold til hva amerikanerne gjorde etter 1. verdenskrig, så er det et betydelig element av altruisme i det. Men det er jo egeninteresse, som du sier, å få solgt amerikanske varer. Og det andre er, vi kan ikke ha en ny mellomkrigstid. Altså, for å stabilisere Vesteuropa, så trengtes amerikansk støtte til gjenreisningen. Og det er amerikansk eksport, amerikansk gjenreisning, og et betydelig element at vi kan ikke oppleve mellomkrigstiden en gang til. Men hvor viktig var Marshallhjelpen for gjenoppbyggingen av Norge, og det at Norge finner sin plass blant, ganske tidlig blant verdens, la oss kalle det, utviklede land? Ja, den var viktig i betydningen. Den bidro til at utvikling av ny industri, altså Sunndalsøra, var jo sentral, og Nord-Norge-planen var sentral med amerikanske midler. Det amerikanerne ikke likte, det var jernverket på Mo i Rana, for der hadde Norge inkomparative fortrinn i det hele tatt, som det jo over tid viste seg. Men det trumfet, det skulle etableres. Og det var jo en sånn, altså det er jo en blanding her på norsk side mellom avhengigheten av det internasjonale markedet og oppbyggingen av en industri som kan etableres på hjemmemarkedet. Ja, for det var jo et element av ideologi i dette. Sosialdemokraterne, Arbeiderpartiet, var jo i denne perioden kraftsosialister. De likte industri og fysisk infrastruktur og elektrisitet og utbygging. Ja. Men det var industriutbygging som tok sikte på eksport. Altså og den der forestillingen om at man ikke trengte altså det er en blanding av sånn hjemmemarkedssosialisme og eksportorientering, og den var uavklart frem til litt inn i Marshallplanen. Men så tar du og slår over på det som har fortonet seg som det mest perifere forskningsfelt som tenkes kan, Kerala-hjelpen. For i den samme perioden som Norge har nytt godt av Marshall-hjelp og er i ferd med å komme seg på føttene og finne sin fremtid innenfor NATO-samarbeidet og i relasjon med andre europeiske land, så begynner den første kimen til norsk bistand. Og det første prosjektet, hvis jeg har forstått det riktig, er et prosjekt i den indiske delstaten Kerala,
der Norge skal bidra med å utvikle fiskerisektoren. Hvordan kom du på å studere dette? Ja, jeg kom jo ikke på det, ikke visste jeg noen ting, jeg kom ikke på det selv, ikke visste jeg noe om India, og ikke hadde jeg noen peiling på utviklingshjelp da jeg ble, men John Sandnes var på jakt etter en historiker som han trodde kunne skrive om, han var blitt bedt av Norad om å finne en historiker til å skrive om det administrative samarbeidet mellom Norge og India. Først så spurte han da Geir Lundestad, men Geir hadde jo sett seg for han skulle reise nordover, så han var ikke interessert, og da var jeg nummer to. Og da, etter å ha bladd arkiver en par tre måneder, så gikk jeg tilbake til John og så sa, vet du hva, det går ikke an å skrive om det administrative samarbeidet uten å forklare hva som faktisk skjedde ute i felten. Og så da la de på to år, og så kunne jeg skrive økonomisk historie i tillegg. Men dro du da til India, til Kerala, for å se på, ja. på hva de hadde avstedkommet? To turer? Ja. Hvordan var det i India på dette tidspunktet? Med små barn hjemme. Det var ingen, men heldigvis hadde vi en oldemor som kunne bidra hjemme. Men jeg var i Delhi og gikk gjennom materiale i ambassaden, og så var jeg mesteparten av tiden i prosjektområdet, som da har flyttet fra de opprinnelige landsbyene til havnebyen Kochi nær Nakulam, og intervjuet indre i bøtter og spann, og reiste til delstatshovedstaden Trivandrum, som det da het, jeg klarer ikke å uttale den nye versjonen av det, og intervjuet indiske embedsmenn om samarbeid, og inklusive fiskeridirektøren, som lå stadig i krig med nordmennene. Og så intervjuet jeg embedsmenn i Delhi og i Calcutta, som hadde vært innom som det som på toppen av dette prosjektet, som jo stort sett ble drevet av nordmenn. Så ble det etablert en standing committee som skulle gjøre det enklere å få ting igjennom og til å samarbeide. Og den ble ledet av indiske, hele tiden ledet av indiske toppembedsmenn. Men hvordan gikk dette? Tanken om at norske fiskeskøyter skal sendes til Kerala for å drive noen ting som minner om, i alle fall i indisk forstand, minner om industrielt fiskeri. La oss nå begynne med begynnelsen. Da denne delegasjonen reiste til for å forhandle med inderne, så hadde de jo ikke bestemt seg for hva de skulle gjøre. De skulle bare ha et prosjekt i India som skulle hjelpe de fattige. Men etter en lang eliminasjonsprosess, hvor et av brevene som kom hjem var spørsmål om som Didrik Lund, tror jeg, skrev, som var den første direktøren. Veibygging i grusbakker i Himachal Pradesh er jo ikke noe å komme hjem med. Så de endte opp med et fiskeriprosjekt, på tross at de visste at fiskeriutvikling i tropisk klima kunne være veldig vanskelig, fordi det var den måten de kunne bidra til å hjelpe de fattige og profilere Norge. Så du var begge deler, for vi har hatt Terje Tvedt her, og du og Terje Tvedt er svært uenige om mange ting. Ja, ja. Terje Tvedt har jo skrevet en bok der han tidfester det internasjonale gjennombruddet som noen ting som egentlig skjer fra 1970-tallet og fremover, vi skal ikke ha noen gå inn i noen polemikk her. Nei, mens din forskning har jo fokusert på de tidlige kildene, ja, til norsk utviklingssamarbeid og denne dualismen i, på den ene siden, at man ønsker å hjelpe de fattige, og på den andre siden så ønsker man å i det minste bli sett at man hjelper de fattige. Det måtte være en konsentrert innsats, for ellers så ville den bli borte i det indiske folkehavet. Så det at det ble fisk var forsovet en tilfeldighet. Men den begynte jo ikke med norske fiskeskøyter, det begynte med at Norge skulle bidra hjelpe inderne å utvikle fiske fra strand, for at det kunne være et såkalt pilotprosjekt som kunne appliseres mange andre steder på de endeløse indiske sandstrendene. Men jeg trodde at de allerede drev på å kaste et nett i havet fra strendene? Ja, de kastet nett, og de rodde ut. Poenget var å motorisere strandfiske. For å få større rekkevidde, og for å få en lengre sesong enn de hadde.
Det viste at det var ikke så lett. For ikke å si at det var henimot umulig. De motoriserte båtene var mindre sjødyktige enn kanonene som de lokale fiskerne brukte. Men så det da tilfeldighetens rolle i historien. Dette prosjektet ble lokalisert til to-tre landsbyer som lå ved utløpet av backwater, som kunne bygges ut som havn. Ja. Og de som ble tildelt motorbåter begynte umiddelbart å fiske med basis i backwateret og gikk ut gjennom utløpet. Ja. På den måten så slapp de, og det hjalp dem også til å kunne redusere mannskapsmengden, for hvis du skal motorisere, så jo poenget å redusere antallet personer som skal ha utbytte av fisken. Så de kunne redusere denne antallet fiskere, uten, fordi de ikke lenger skulle dra båten ut fra land. Okay, ut fra stranden. Og da ble det en større merverdi som kunne reinvesteres og sånne ting. Ikke sant? Det ren kapitalisme. Ja, men lønnsomhet er jo nødvendig også i sosialistisk samfunn. Jeg tror på Max Weber og den kapitalistiske ånd at du må skape et overskudd for å kunne reinvestere, for å kunne få nye arbeidskraft. Og så da de hadde fått til dette her, de hadde jo begynt med forsøksfiske fra Kortskinner og Nakkeland, også mens de var i de små landsbyene, men da kunne de begynne å bygge litt større båter, som kunne gå ut og inn fra backwater. Og de kunne bygge større båter og utstyre dem for reketråling. Og det var jo det som skapte reketrålingen, var det som skapte gjennombruddet. Men reker for eksport, vel å merke, det var det som skapte gjennombruddet for det motoriserte fisket og oppbyggingen av en infrastruktur på land. Og en stund så dette ut til å ha vært et svært vellykket bistandsprosjekt, men arven etter Kerala-prosjektet har jo vært mer problematisk, i alle fall i norske aviser og den type ting. Ja, altså jeg mener nok at jeg vil ikke si at journalister snakker mot bedre vitt, men jeg alt for opptatt av å henge ut prosjektet. Og de har jo gått de går jo i gode fotspor da, etter Galtung og Arne Martin Clausen, som jo kritiserte prosjektet helt systematisk fordi de ikke oppfylte det opprinnelige ønsket. De mener de ikke oppfylte det opprinnelige ønsket om å hjelpe de fattige, at det i stedet for var fiskehandlerne og noen få til, og kapitalister utenfor fiskerisektoren, som tjente mest på det. Og det er et stykke på vei riktig, og det som også er riktig er at det førte med seg ikke ubetydelige økologiske problemer i forhold til mangroveskogen. Men alt i alt så har det jo skapt vekst i landsbyene og også andre steder, og særlig har det skapt betydelig mindre helsefarlig sysselsetting for kvinner som blir ansatt i rekeproduksjonen i stedet for å drive med å banke kokosmatter i backwater. Ja, for Norge har jo hatt en identitet som et bistandsland. Og vi er jo et av de siste landene som klamrer seg til, hva er det, 2%, eller hva er det nå, hvor mye det er nå? 1%, ja. Til 1%, men vi er jo godt over 1%. Ja. Så bistand har liksom blitt en av disse pilarene i norsk utenrikspolitikk, og nesten hver gang det er statsbudsjett, det er jo et element av teater i det, ikke sant? At mindretalsregjeringen kutter litt i bistandsbudsjettet, og så kommer SV eller KrF inn og redder. For jeg tror at du er enig at bistandens historie i Norge og effektene av det er mangslungen. Det er ikke et udelt positivt i det minste. Nei. Altså, hvis vi kan gå tilbake til begynnelsen med Kerala-prosjektet. Fordi før utbruddet av Koreakrigen, da det amerikanske FNs utvidede hjelpeprogram ble lansert i 49, samtidig med det amerikanske Point Forward-programmet, så sa Lange klart og tydelig fra at nei, dette har vi ikke råd til å være med på, for vi har et valutaproblem. Da, etter Koreakrigen, så skiftet de mening og mente at da måtte Norge være med og yte sin skjerv, både i forhold til de fattige i verden, og også av geopolitiske hensyn. Og det gjaldt da redde India særlig, som da var, som man så som etter Kina, det neste land som ville kunne falle for kommunismen.
Kerala-prosjektet var da en hva var det heter da? En genial løsning I den forstand at det kostet ikke noe særlig dollar. For til FN-programmet så ville de måtte levere dollar. Mm. Til Kerala-prosjektet så kunne de levere norske båter. Aha. Båter bygd I Norge og eksperter betalt fra Norge. Så det kostet ikke fremmed valuta. Men det interessant at du sier at dette var en del av den kalde ja. Krigen, den globale kalde krigen. Ja. For du har jo I tillegg til å jobbe med Marshallplan... Kan jeg bare fortsette? To ting til. Men Norge var en veldig beskjeden bidragsyter helt frem til midt på 60-tallet. Og da etablerte OECD en såkalt Development Assistance Committee som under amerikansk press, DACA, som da lagde rangeringslister. Og da lå de skandinaviske landene helt på bånd. Og dette var altså et så sterkt element av shaming at regjeringen hjemme, både Arbeiderpartiet og det morgelige, sa at, vet du hva, vi kan ikke stå her og dumme oss ut for all verden og være de dårligste. Så etter det så går det rett opp, også før oljen. Ja, men så forklar da dette for meg. Liksom, jeg kan godt forstå det at man ønsker ikke å være blant de dårligste, men hva gærent med å være et eller annet sted I Bølingen? Men Norge skulle ikke være I Bølingen, Nei. Vi skulle være... Helt I front. Ja, der har Terje Tvedt et poeng. Det skjer et eller annet på slutten av 60-tallet. Mm. Så det, Terje har helt åpenbart rett I det. Hvor mye det her, hva det har, og det har åpenbart også med den alminnelige radikaliseringen å gjøre, og antagelig med Biafra-krigen, altså elendigheten som kommer inn gjennom folks TV-skjermer, og forestillingen om at Vi skylder andre å gjøre noe. Nå faller det... Jeg leste en bok som du har redigert, eller var til Tobins verk, som heter The Aid Rush. Ja. Og der har du et kapittel, og nå må du ta og hjelpe meg litt, Jan, jeg parafraserer. Men var det ikke et element av at de høye herrer I Arbeiderpartiet så at det hadde vokst fram et ganske radikalt og idealistisk element I deres eget parti, og de... ønsket å finne et eller annet sted hvor ja, da, de kunne få utløp for sine impulser. De fikk ikke lov til å rasere Norge, så de ja. Kunne liksom gå nå ut I verden og leve ut deres ideologiske velfarelse. Men det elementet var det helt fra begynnelsen av. Altså, det Arne Ordings, eller hva det hatt, som det notat som jeg fant I Håkon Lies arkiv om her I alt, som ikke Håkon Lies hadde skrevet, så nå har jeg glemt navnet på han som skrev det, men om at det gjaldt å finne sysselsetting for de som har fått de på venstre siden I partiet som har fått åndenød av fort samarbeid med amerikanerne. Så det var liksom en måte å drive indre medisin for Arbeiderpartiet også? Det var det hele tiden. Men det ble sterkere på slutten av 60-tallet med den generelle radikaliseringen. Det viktig, og det er vel noe som det fenomen som kan gjenfinne I alle de skandinaviske landene, som jo såkalte frontrunners når det gjelder å nærme seg 1%-målet, med følge av med godt fulgt av Nederland. Men vi praktiske mennesker, vi skandinaver. Vi finner noe å gjøre for alle. Ja. Men du, fortell meg dette. Ikke sant? Så, I tillegg til å jobbet med Marshallplan I Norge og Kerala-prosjektet, så startet du jo som... en ekspert på amerikansk historie, Amerikas nyere historie. Ja. Og av og til så får jeg sånn følelse av at på Universitetet I Oslo så kan du gå trøskodd I eksperter på ulike amerikanske presidenter og amerikanske fenomener, mens du skal lete lenge etter noen som kan norsk middelalderhistorie. Hvorfor denne voldsomme interessen for amerikansk politikk og historie I Norge? Nei, vet du, det... den var ikke der da jeg begynte på hovedfag så var den var ikke der jeg ble sett på som nokså aparte fordi jeg ville skrive om amerikansk utenrikspolitikk og selv Geir som jo tok Lundsvall ja. Som tok sin doktorgrad på amerikansk østeuropapolitikk etter krigen eller på slutten av krigen og inn I etterkrigstiden skrev jo også sin hovedoppgave om norsk utenrikspolitikk der har det skjedd en dramatisk endring som vel siste 20 årene, tenker jeg. Den interessen var nesten ikke eksisterende. Så jeg gikk jo til
Ingrid Semmingsen, som da var professor i amerikansk historie, spurte om veiledning, men hun skulle ha fri år, så da havnet jeg hos Godwin. Men han hadde jo ikke all, altså han var jo ikke all verdens ekspert på amerikansk utenrikspolitikk, så jeg måtte jo i alt vesentlige klare meg selv. Ja, for også her så det de lange historiske linjene interessant, for hvis vi tar oss og går helt tilbake til the moment of creation, for å si det på nynorsk, når Norge slutter seg til NATO, så etablerer Norge en tettere relasjon til USA enn det vi har tidligere, og det en relasjon som har forblitt helt frem til i dag, hvor Norge la oss være ærlig, en av de tetteste allierte USA har i verden. Mange vet ikke det, men det selv innenfor NATO så Norge svært tett knyttet til USA. Men spørsmålet om hva som skjedde akkurat der har jo vært åsted for en av de mange historiske stridene i Norge. Kan du fortelle kort hvorfor forliste det skandinaviske forsvarssamarbeidet tanken om at de nordiske landene sammen skulle etablere et eller annet forsvarssamarbeid og holde seg ut av NATO og heller navigere i forhold til hverandre? Jeg tror det er to sentrale tingene. Det ene er erfaringene fra 9. april, altså, som viste at England i en moderne krig kunne England ikke beskytte Norge. Og Norge kunne knapt nok beskytte seg selv uten at det foregikk forberedelser i fredstid. Altså et nært samarbeid med den som eventuelt skulle beskytte oss. Det andre poenget er jo at de sluttet å tro på at det var mulig å holde seg. Det fantes ikke noen exit-løsning. Altså, det var ingen nøytralitetsløsning som var mulig. Nøytralitetsløsning, den var ikke mulig lenger. Ja. Og det var problemet i forhold til Sverige, som jo holdt stenhårt på nøytraliteten, og de ville ikke engang ha en uformell åpning i forhold til amerikanerne. De skulle ha en helt stenhård nøytralitetspolitikk, ikke akseptabel for Norge, og den åpningen til Vesten var helt uakseptabel for svenskene. Så enkelt som Furubåten sa til en Peder Furubåten sa til en student som skulle intervjue ham, så sa han ånden skal seire, så enkelt er det. Ånden skal seire. Og det var altså tankegangen var helt forskjellig. Ja. Men det er jo en ting som har fascinert meg nå som endelig Sverige og Finland slutter seg til NATO. Nå sitter vi jo i 2022, og jeg snakket jo med representanter i Riksdagen og sa når skal dere slutte dere til NATO? For det vil være langt lettere å drive forsvarsplanlegging på den skandinaviske halvøy hvis dere, svenskene, sa kommer ikke til å skje. 6 måneder senere så gikk søknaden, ikke sant? Og alle sammen, og alle hjertet fryder seg, men ingen synes å stille spørsmålet hva vil Sverige tilby NATO? For Sverige er jo også et litt spesielt land, og det virker ikke som at svenskene heller har tenkt gjennom det. Jeg tror at de ser alt hva NATO kan tilby, hva NATO kan gjøre for dem, men det virker ikke som at de tenker like mye på hva de kan gjøre for NATO. De vet ikke, jeg tror ikke at de forstår hvilke forpliktelser de begir seg inn på. Nei, antagelig ikke. Du skal ha vært inne i NATO ganske lenge før dette helt går opp for deg, hvor sterke forpliktelsene er. Det er det ene, det andre er. Og så er det spørsmålet her, vil de være interessert i, som Norge, i å gå inn i et så tett etterretningssamarbeid med amerikanerne som Norge har gjort? Det er jo det som ligger til grunn for den, hva skal vi si, amerikanernes glede over Norge og behandlingen av Norge er jo etterretningssamarbeidet. Og da må svenskene vurdere, skal de, som Norge gjorde, skal de gå inn i et tett etterretningssamarbeid, skal de gjøre det selv, som man gjorde på norsk i det bestemte, at for å ikke ha amerikanske etterretningspersoner vasende rundt i Norge hele tiden, så må vi jo gjøre en innsats selv og knytte tette bånd til amerikanerne. Og dette er jo tema for Rolf Tamnes.
Rolf Tannes har skrevet veldig klokt om ja. Dette, så jeg har jo bare vært i dette i forhold til det, politiske, og nå fikk de jo ny regjering i Sverige i dag, og det var jo mitt entydige råd, de var dumme nok til å spørre meg, at la veien til Washington gå gjennom Oslo. Ikke på grunn av at, vi er veldig viktige, men vi forstår amerikanerne. Det er mange feil som kan begås, dersom dere, hvis dere iler inn i Washington med, den bagasjen dere har, så kan mye gå galt. Vi har prøvet å feile litt i 70 år, ikke sant? Det er jeg helt enig i. Da får vi se om, de hører på oss. Men det har vært en sånn, det var en strid, og noen ganske bitende artikler som ble skrevet. Geir Lundestad var jo også involvert i det, og det var vel en av de få stridene hvor han faktisk kom ut på tapende side også, var det ikke det? Ja, han gikk veldig langt i retning av å si at Lange egentlig ikke var helt åpen i forhold til regjeringskollegene når det gjaldt forhandlingene i Washington rett før Norge sluttet seg til NATO. På ikke helt godt kildegrunnlag. Så både Knut Einar Eriksen og jeg gikk jo ut i, og sa at med nok så tungt belegg, så at, vet du, Geir, her er vi nok så sikre på at du tar feil. Men for det er en av de tingene jeg virkelig liker med dere historikerne, det er veldig mye jeg liker, jeg er jo historiefan jeg også, men en av tingene jeg liker ved norske historikere er hvor utrolig stridbare dere er. Mens vi statsvitere gnisser tennene og baksnakker hverandre og sier jeg er ikke helt sikker på om kildegrunnlaget helt gir behold for en så dramatisk slutning, sier vi liksom, eller kanskje et spørsmål, mens dere skriver jo lange fagartikler der dere går etter hverandre med øks og tang. Hva er det ved historikere som gjør dere så stridbare? Vi arbeider hele tiden også med et historiografisk utgangspunkt, hvordan kilder tolkes er veldig viktig, og hvordan kontekst konkretiseres er veldig viktig. Det går det an å være uenig om uten at det blir personlig. Jeg jobbet jo med Geir Lundestad, som jo var den store norske Amerika-historikeren i mange år, og du har jo jobbet tett med Geir i mange år. Og Geir, blant sine mange styrker, så var det jo det at han satte jo alt på spissen på en sånn måte at det var svært vanskelig å ikke ta seg nær av det. Ja. Og du har jo hatt noen runder med han. Hvordan i all verden har du klart å ikke ta deg nær av det? For vennskapet har jo bestått. Ja, altså han var jo også opponent til meg på min avhandling om Kerala, og der var han jo ikke nådig. Men jeg oppfatter det som dette er naturlig uenighet. Det, sånn er det. Og så sier vi en historie om Geir. Da vi holdt på med å lage vekst og velstand, som var den første norsk politisk og økonomisk historie, for, som ble ferdig på i 76 eller 77 med Trond Berg og jeg var redaktører, hvor Geir da skrev siste kapitlet, oppsummeringskapitlet, lenge før noen av oss hadde blitt ferdig med de andre kapitlene. Og vi, Trond og jeg, synes kanskje at det var satt i overkant på spissen. Ja. Så jeg sirkulerte da til to av høvdingene, altså Francis Sejersted og Jens Arup Seip, og som jo heller også syntes at det var i overkant endimensjonalt. Og så ringte jeg opp til Geir, og avleverte våre innvendinger, da var han i Tromsø, og svaret kom som følger. Ja, jeg har nå tenkt igjen av det her. Og så kan jeg guran si hva de vil. Ja, for jeg fikk opplevd det også. Altså, det forhindret ikke at dette var en standard uenighet, og han uttalte seg med store bokstaver, men altså, det tåler vi. Ja, absolutt, og jeg fikk jo en mild bris, eller i alle fall, men det opplevdes jo veldig vondt på min egen doktoravhandling, som jo handlet om relasjonen mellom NATO og EUs forsvarssamarbeid CSDP. Hvorpå Geir leste det hele og kom med en kritikk som var det mest ramsalte jeg noen gang hadde sett. Noe av det var nyttig, en del av det var bare rent skikanerende, men så fant jeg da også at hvis jeg ga tilbake med omtrent samme mynt og var like hard som han, så tok han jo det ja. Veldig pent, og det er noen ting som jeg synes er veldig fint med historikere, for det er jo ikke bare du og Geir, det er mange historikere som er vant til en litt røffere tone. Ja. Liksom, hva var det Geir skrev? Han skrev
et veldig morsomt essay i for NUPI, da du var styreleder der på 80-tallet, 1984, norsk utenrikspolitikk, en kritikk. Og ja. der starter han med å si, jeg setter det på spissen, der står det ofte best. Ja. Dette er vel noe han har fra Seip, tror jeg. Men så, så, hvor skal veien gå videre for norsk historieforskning? For jeg ser jo det, at i løpet av din levetid, så har du forvaltet store forskningsprosjekter om den norske fredstradisjonen, Marshallhjelpen. Veldig mye kunnskap har blitt ført frem. Men nå skal jeg stille deg et sånt litt vanskelig spørsmål, for jeg underviser jo på universitetet selv, og så det et eller annet som har skjedd med studentene. De leser ugjerne bøker. De leser ugjerne lange tekster. Den der greia som vi ble... Du var sannsynligvis langt bedre enn det min generasjon var, men vi måtte jo også lese hyllemetere med litteratur før vi fikk lov til å skrive et ord. Det var en forventning om det. Mens jeg ser jo at det kommer en generasjon nå som har vokst opp med skjerm, som har ganske kort attention span, altså. Ja, ja, vi ser jo, det er jo fortsatt med som sensor på masternivå. Og det er nok, selv om de er jo en, forsovet et bedre utvalg enn bachelorstudentene, men også der er det nok en tendens til, om ikke akkurat lettvintheter, så i hvert fall ikke gå så bredt ut som vi pleide å gjøre, og ikke lese riktig så mye, og ikke være så nysgjerrig som vi måtte være. Så jeg synes det er nok et problem, tror jeg, et problem på studentnivå. Men når det gjelder historiefaget, så er jeg vel så bekymret for at det er begynner å bli så lidelig mange ikke-norske historikere på instituttet på Blindern. Og det er klart at altså, vi har jo nå vært i en situasjon i mange år hvor det ikke fantes noen egentlig 1800-spesialister, 1800-tallsspesialister. Og det blir lysutstillinger, og det... som lyste ut stillinger internasjonalt, relativt åpent, og med noen stillinger til i europeisk historie og amerikansk historie. Det er klart at når det lyste ut internalt, så kommer jo tyskere og amerikanere i bøtter og spann. Ja, men saken er jo det at, så sier jeg da, for meg så ligger det jo en grunnleggende feilslutning her, ikke sant? For tanken er da at vitenskapen er grenseløs, så hvis det er en som sitter og er ekspert på en østerriker som sitter og er ekspert på Habsburg på tiden på Universitetet i Oslo, så vil det sitte en person i Wien og er ekspert på norsk middelalder. Men det er det ikke. For Norge er for spesielt interessert, og da jeg gjorde et prosjekt for NRK, som var en historisk podcast, utrolig vanskelig. Jeg vil gjøre en podcast om hanseatene, så viser det seg at det finnes jo ingen ordentlige hansa-forskere. Altså for å være hansa-forsker så må du kunne plattdeutsch, du må kunne hortdeutsch, du må kunne latin, og du må kunne norrent. Det er dette som kildearbeidet foregår på. Og da må du til Tyskland da. Du måtte til Greifswald for å finne en danske professor Olesen. Og jeg synes at det er litt trist at slike hull oppstår når det norske samfunnet faktisk investerer veldig mye i vitenskap. Dette er, hva skal vi si, nedsiden av internasjonaliseringen av universitetet, og jeg kan ikke se at etter min oppfatning er dette ikke en nødvendig utvikling. Det er ikke noe vanskelig å lyse ut stillinger som er slik at vi ivaretar norsk historie. Det er det jeg tenker jeg også. Drevet av noe. Dette, jeg har jo vært bestyrer i flere omganger, så dette har jeg rimelig god greie på hvordan man lager utlysninger. Ja, og så er det jo også det at når norsk som arbeidsspråk forsvinner, ja, så forvitrer også norsk som vitenskapsspråk. Ja. Og dette er ikke sånn et provinsielt poeng om at det er universitetets oppgave å holde norsk gående. Norsk holder seg gående på gateplan og i kulturen, det er ikke det. Men som et kunnskapsspråk så er vi faktisk avhengig av at forskning også foregår på norsk, og jeg synes norsk er et helt utmerket vitenskapsspråk. Ja. Og her er, tror jeg vet ikke om du snakket med Øyvind Øster om dette også, men formodentlig, men her er Øyvind og jeg helt på linje, at det er nærmer seg det skandaløse at alle på død og liv skal skrive på engelsk. Ja, det er også, jeg synes jo, du har jo bodd i Amerika, jeg har jo bodd også noen år i utlandet, og jeg kan jo si, med
med stor sikkerhet at nordmenn tror at de kan bedre engelsk enn det de faktisk kan. Ja. Og det grøsser litt i meg når nordmenn legger seg til en engelsk sosiolekt i tro på at det en dialekt. Altså at de snakker som om de skulle komme fra den absolutte økonomiske elite, gamle penger i Storbritannia. Og det det de signaliserer til briter også. Britene forstår ikke, for dette jo ikke en London, det jo ikke en dialekt som kommer fra en region. Nei, det Nei, det er helt... Men det var jo... Altså, i vår tid var det jo, eller i min tid da, så var det jo den, det var jo den sorten engelsk vi lærte på skolen. Men det har jo blitt skrellet av nok så grundig. Ja, engelsk har jo også blitt påvirket av amerikansk, ja. Og det jo forvitringen av høyengelsk. Det har blitt en sosiolekt i betydelig grad. Altså selv jeg var nettopp tilbake i Cambridge, og se hvordan engelskmenn legger seg til en sånn kvasi-proletær, grammatikalsk feil engelsk. Det også en smule komisk. Ja, ikke sant? Det også en smule komisk. Ja. Men Helge Faro, vi må gå inn for landing. Så lenge jeg har kjent deg, og det begynner å bli noen år nå, så har du alltid hatt i alle fall to bøker som du har dårlig samvittighet for. Ja. Kan du fortelle hvilke bøker har du dårlig samvittighet for akkurat nå? For du har jo skrevet en masse bøker også, og du har redigert en masse bøker. Men hva er det som ligger på trappene? Jeg vil... Nå det tre. Altså det ene er Norge og Marshallplanen, hvor jeg begynte med da jeg var Vitas på tidlig på 70-tallet. Ja. Hvor jeg har skrevet diverse artikler, men hvor jeg ikke har fått somlet meg til å lage noen samlet fremstilling. Det andre er en engelsk versjon av en betydelig kortere engelsk versjon av boken om Kerala-prosjektet. Ja. I tillegg til at jeg jo en gang i tiden lovte, men da var jeg i sykkelulykke og kom jeg ikke før etter at andre ting hadde ramlet i fanget på meg. Så det er jo en engelsk versjon av den norske bistandshistorien, ja. Som jo var meningen jeg skulle lage. Og så er det da selvfølgelig, da blir det fire da. Så er det en bok, en samlet fremstilling av resultatene av, og det skal være på norsk, av arbeidet med den norske fredstradisjonen. Som jo er en litt sånn alternativ utenrikspolitikk fra 1905 og fremover. Og det er, der har jeg da to medforfattere. Så det vil være skammelig om den ikke ble noe, også fordi at mange av resultatene fra fredstankeprosjektet ligger jo i doktoravhandlinger og hovedoppgaver og artikler på engelsk, som jo ikke kommer ut til det allmenne norske publikum. Nettopp. Det er begrunnelsen der at dette bør frem. Når det gjelder bistandshistorien, så bør den samle ut på engelsk til et internasjonalt publikum. Når det gjelder Marshallplanen, så vet jeg ikke riktig om jeg burde skrive den på norsk eller engelsk. Mye tyder på at det vel så stort behov for en bok på norsk som på engelsk. Det det jeg tenker jeg også. Takk for at du sier det, for jeg tror at hvis du skriver på norsk for et norsk publikum, så vil du bidra med noen ting som faktisk skulle være ganske nyttig også i dag, ja, ja. i en tid der vi begynner å se flaskehalser og knappheter, ja. og valutafluktasjoner på en måte som mange ikke opplevde i sin egen levetid. For historien er jo den beste indikasjon vi har på hva som vil komme er hva som har vært. Det er jo det som... Ikke at den gjentar seg, men det finnes mange eksempler som gjentar seg. Ja, eller hva var det Hobsbawm sa, at historien gjentar seg aldri, men av og til rimer den. Noe sånt nå, ja. Professor Helge Faro, det har vært en glede å ha deg her på Torgets time. Takk så mye. I like måte.